Ja, nå vil jeg få lov til å ta dere med på et tilbakeblikk på den store dagen, den 10. mai, da prinsesse Astrid fru Ferner kom til Lyngdal for å avduke bysten av Olav 5. Og her ser vi meg og vareordføreren, men som jeg går bak og ser på den røde løberen, at ikke denne blåser vekk. Og her ser dere, ja, mye media som var interessert i å ta bilder av meg. Og etter mye venting så kommer endelig prinsesse Astrid fru Ferner, og på kjøretøyet skal storfolk kjenne, som det så fint heter. Og der ser dere ordfører Grøvan. Jeg føler nærmest at han snek til seg en plass der, men endelig så får jeg helst på prinsesse Astrid fru Ferner, og fylkesmann og politimester og hele øvrigheter var i grunn samlet. Nå sier det var noe spesielt hatt du hadde der, men det er noe så. Der har vi da fylkesarmier, og ja, den preker litt med fylkeskvinnen, som man vil si. Du må prøve å ta seg igjen kongelig. Og der ser du, der har jeg fengt en sentralplass og sier av prinsesser der. Og der er vi på vei bort og skal bort i Rådhusparken, og jeg har ikke fengt en glimrende plass. Og som dere ser, det var voldsomt fint vær. Men så kommer ordføreren, Grøvan, og så på en måte så snur han ryggen til meg, og så tar han plassen. Nå hadde jeg en sånn fin plass på siden av prinsessen, og så kommer liksom ordføreren, og jeg vil med seg lure til seg en plass. Og jeg blir liksom kommet litt i bagleksa der, og jeg vet ikke hvordan jeg skal gripe dette an. Nå prøver jeg å komme i grann, for eksempel på idrettsspråket. Eller på travspråket, jeg kommer liksom i dødens posisjon der, og så prøver jeg å komme opp på siden, og jeg merkte hvor fint jeg får seere opp på siden, og prinsesser der, og da er jeg helt oppe på siden, og der tenker jeg, han fikk han i, nå kommer de i sakte film, der ser du, fylkeskvinnen kikker til siden, hun ser at jeg kommer opp i feltet, og så er det, og der er jeg oppe på siden, og prinsesser, og kan se, jeg er der jeg hører hjemme, og der fikk Grøvan i runden, passe på å skrive. Det var en lite tilbakeblikk fra den 10. mai. Jeg bare ønsker dere en fortsatt god kveld der oppe i Kvås.